kjelters. Men nå, først må jeg ha på vått drakt. Hei, David. Hei. Hvor tøft du ser ut, da? Hva sier seler? Vet du hva? De sier egentlig ikke så mye, de, altså. De er ikke sånn som sier oink, oink. De kan komme med noen sånne brøl og sånt, og klaffe med loffen og sånt nå. Og si noe sånt. Og sånne lyder. Men de snakker ikke sånn som oss. Hvorfor må egentlig shelters være i sånn kaldt vann? Og kan man ikke ha sånn som varmt, varmt og deilig? Ja. Han er lagd for dette kalde vannet, han. For han har masse, masse, masse sånn fett rett under huden. Så i stedet for sånn dykkedrakt som vi har på oss nå, ja, så har han bare masse fett, så den har fryseren ikke. Og så kan han, når det er varmt om sommeren og sånn, kan han legge seg oppe på land, og så kan han ligge og varme seg der. Og så går han ut i deilig kaldt vann etterpå. Det er sånn at han er supert. Ja, men da kan vi jo faktisk kanskje begynne å gå ut i, da. Skal vi gjøre det? Ja. Du er klar for deg? Mm. Ja, så bra da. Skal vi prøve den? Du skal se om få han til å danse. Da får jeg han, ja, først bort til meg, og så gjør vi det samme til Robert Selters, og så tar du den dansen få han til å danse etter meg. Selters! Selters! Super! Så, skal vi se til om vi klarer å få han til å hoppe gjennom en ring? Ja. Ja. Så, nå skal vi få Selters til å hoppe gjennom. Så nå skal han bort der borte, og så skal vi gjennom. Da starter vi en gang lavt. Klarer vi nå? Se, nå kommer han. Å, ja! Kjempebra! Er det neste triks, da? Og jeg fikk saltvann i munnen. Du fikk saltvann i munnen, ja. Det gikk bra. Ja. Han har blitt saltvann i munnen hele tiden. Target. Takk for selskapet.